Anabole androgene steroider syntetisk fremstilt testosteron, som i kombinasjon med trening gir raskere muskelvekst og styrke. I tillegg til den prestasjonsfremmende effekten kan anabole steroider gi uønskede psykiske, fysiske og sosiale konsekvenser. Dette kan etter hvert føre til et ønske om å slutte. I en periode etter at man har sluttet, rapporterer mange brukere om depresjon, angst, søvnproblemer, redusert selvtillit og manglende tiltakslyst. Dette er ofte forbigående, men noen kan utvikle mer alvorlige psykiske reaksjoner. Opplevelsen av redusert kroppsstørrelse, manglende velværefølelse eller psykiske og fysiske reaksjoner på lavt testosteronnivå kan være vanskelig å takle. Dette kan føre til en avhengighet av steroidene. I noen tilfeller kan brukeren få behov for medikamentell behandling av depresjon, angst og søvnproblemer, og psykologisk behandling av avhengighetsproblematikk. Det er enheter for behandling av rus- og avhengighetslidelser, TSB, som har ansvar for å kartlegge den enkelte brukerens behov, behandle og eventuelt koordinere oppfølging fra andre spesialistenheter. En bruker kan for eksempel trenge undersøkelse og behandling av en hjertespesialist, mens lever- og nyreproblematikk kan vurderes av en indremedisiner. En ortoped kan hjelpe med akutte muskel- og seneskader, mens en spesialist på hormonsykdommer kan følge utviklingen av og behandle hormonelle forstyrrelser. Noen vil også være i behov av behandling i psykisk helsevern. Behandlingen skal planlegges som et samarbeid mellom brukeren og helsetjenestene. Målet er å hjelpe brukeren til et liv uten anabole steroider eller å redusere helseskadene pasienten har fått. Har du eller noen du kjenner behov for hjelp? Ta kontakt med fastlegen som kan starte med undersøkelser eller henvise videre til spesialisthelsetjenestene ved behov. Er du usikker på om et behandlingsopplegg kan passe for deg? Steroideprosjektet ved Oslo Universitetssykehus tilbyr en gratis og uforpliktende informasjonssamtale om behandlingstilbudet. Her kan du snakke med noen som kan mye om steroider og behandlingen. Enten over telefon, på mail, SMS eller i et møte. Ønsker du behandling etter gjennomført samtale, kan steroideprosjektet hjelpe deg videre med dette.